Tema 1. Mål, drømmer og fremtid. Jeg drømmer om å studere videre i Norge. Jeg drømmer om å studere videre i Norge. Jeg vil lære mer norsk, fordi jeg trenger det i hverdagen. Jeg vil lære mer norsk fordi jeg trenger det i hverdagen. Planen min er å bestå norskprøven til sommeren. Planen min er å bestå norskprøven til sommeren. Jeg ønsker å få en jobb som passer utdanningen min. Jeg ønsker å få en jobb som passer utdanningen min. Selv om det er vanskelig, prøver jeg hver dag. Selv om det er vanskelig, prøver jeg hver dag. Jeg vil ta førerkort, slik at jeg kan kjøre til jobb. Jeg vil ta førerkort, slik at jeg kan kjøre til jobb. Mange har mål om å kjøpe egen bolig. Mange har mål om å kjøpe egen bolig. Jeg vil spare penger, fordi jeg drømmer om å reise. Jeg vil spare penger fordi jeg drømmer om å reise. Jeg tror fremtiden blir bedre hvis jeg jobber hardt. Jeg tror fremtiden blir bedre hvis jeg jobber hardt. Jeg vil bidra til samfunnet når jeg får en jobb. Jeg vil bidra til samfunnet når jeg får en jobb. Noen ganger må jeg endre planene mine. Noen ganger må jeg endre planene mine. Jeg har lyst til å ta kurs for å utvikle meg. Jeg har lyst til å ta kurs for å utvikle meg. Selv om jeg har lite tid, prøver jeg å lese hver dag. Selv om jeg har lite tid, prøver jeg å lese hver dag. Jeg vil bruke utdanningen min for å hjelpe andre. Jeg vil bruke utdanningen min for å hjelpe andre. Jeg setter meg mål for å holde motivasjonen oppe. Jeg setter meg mål for å holde motivasjonen oppe. Hvis jeg gjør mitt beste, kan jeg klare det jeg ønsker. Hvis jeg gjør mitt beste, kan jeg klare det jeg ønsker. Jeg tror at utdanning gir flere muligheter. Jeg tror at utdanning gir flere muligheter. Jeg vil bo i Norge fordi jeg ser en fremtid her. Jeg vil bo i Norge fordi jeg ser en fremtid her. Jeg drømmer om å reise tilbake til hjemlandet når jeg kan. Jeg drømmer om å reise tilbake til hjemlandet når jeg kan. Jeg håper at barna mine får et bedre liv enn jeg hadde. Jeg håper at barna mine får et bedre liv enn jeg hadde. Tema 2. Et nytt liv i Norge. Jeg kom til Norge fordi jeg ønsket et nytt liv. Jeg kom til Norge fordi jeg ønsket et nytt liv. Det var ikke lett å forlate familien min i hjemlandet. Det var ikke lett å forlate familien min i hjemlandet. Selv om jeg savner hjemlandet, trives jeg i Norge. Selv om jeg savner hjemlandet, trives jeg i Norge. Jeg begynte på norskkurs for å lære språket raskere. Jeg begynte på norskkurs for å lære språket raskere. Jeg vil få en jobb, slik at jeg kan forsørge familien. Jeg vil få en jobb,
slik at jeg kan forsørge familien. Mange flytter til et nytt land for å få bedre muligheter. Mange flytter til et nytt land for å få bedre muligheter. Jeg lærte å stole på meg selv etter at jeg kom hit. Jeg lærte å stole på meg selv etter at jeg kom hit. Det er viktig å skape nye venner når man flytter til et nytt sted. Det er viktig å skape nye venner når man flytter til et nytt sted. Selv om jeg møtte utfordringer, ga jeg ikke opp. Selv om jeg møtte utfordringer, ga jeg ikke opp. Jeg føler meg sterkere fordi jeg klarte å starte på nytt. Jeg føler meg sterkere fordi jeg klarte å starte på nytt. Jeg opplevde kulturforskjeller som jeg måtte venne meg til. Jeg opplevde kulturforskjeller som jeg måtte venne meg til. Det hjalp meg å møte andre som var i samme situasjon. Det hjalp meg å møte andre som var i samme situasjon. Jeg fikk mye støtte fra lærere og naboer. Jeg fikk mye støtte fra lærere og naboer. Noen ganger savner jeg alt som var kjent og trygt. Noen ganger savner jeg alt som var kjent og trygt. Jeg må lære reglene i samfunnet for å føle meg inkludert. Jeg må lære reglene i samfunnet for å føle meg inkludert. Hvis jeg gjør en feil, prøver jeg å lære av den. Hvis jeg gjør en feil, prøver jeg å lære av den. Jeg tror at et nytt liv gir nye muligheter. Jeg tror at et nytt liv gir nye muligheter. Selv om det er krevende, føler jeg at jeg vokser som menneske. Selv om det er krevende, føler jeg at jeg vokser som menneske. Jeg ønsker å bidra positivt til mitt nye samfunn. Jeg ønsker å bidra positivt til mitt nye samfunn. Jeg ser på fremtiden med mer håp enn før. Jeg ser på fremtiden med mer håp enn før. Tema 3. Utdanning og læring. Jeg går på skole fordi jeg vil lære mer. Jeg går på skole fordi jeg vil lære mer. Utdanning gir meg flere muligheter i fremtiden. Utdanning gir meg flere muligheter i fremtiden. Jeg må lese mye for å klare prøvene. Jeg må lese mye for å klare prøvene. Selv om det er vanskelig, prøver jeg å ikke gi opp. Selv om det er vanskelig, prøver jeg å ikke gi opp. Jeg liker å jobbe i grupper fordi vi lærer av hverandre. Jeg liker å jobbe i grupper fordi vi lærer av hverandre. Noen ganger må jeg gjøre lekser selv om jeg er trøtt. Noen ganger må jeg gjøre lekser selv om jeg er trøtt. Jeg synes det er viktig å stille spørsmål i timen. Jeg synes det er viktig å stille spørsmål i timen. Jeg får tilbakemelding fra læreren når jeg leverer oppgaver. Jeg får tilbakemelding fra læreren når jeg leverer oppgaver. Hvis jeg øver jevnlig, blir jeg bedre i norsk. Hvis jeg øver jevnlig, blir jeg bedre i norsk.
Jeg lærer mye av å lese bøker og artikler. Jeg lærer mye av å lese bøker og artikler. Det er motiverende å se fremgang i faget. Det er motiverende å se fremgang i faget. Jeg vil ta utdanning, slik at jeg kan få en bedre jobb. Jeg vil ta utdanning slik at jeg kan få en bedre jobb. Selv om jeg gjør feil, lærer jeg av dem. Selv om jeg gjør feil, lærer jeg av dem. Jeg synes at utdanning er nøkkelen til et bedre liv. Jeg synes at utdanning er nøkkelen til et bedre liv. Jeg lærer best når jeg får forklare stoffet til andre. Jeg lærer best når jeg får forklare stoffet til andre. Det er krevende å studere og jobbe samtidig. Det er krevende å studere og jobbe samtidig. Jeg prøver å lage en plan, slik at jeg rekker alt. Jeg prøver å lage en plan slik at jeg rekker alt. Jeg synes det er viktig å ha mål når man studerer. Jeg synes det er viktig å ha mål når man studerer. Mange voksne begynner på nytt med utdanning i Norge. Mange voksne begynner på nytt med utdanning i Norge. Jeg tror at utdanning kan forandre livet mitt. Jeg tror at utdanning kan forandre livet mitt. Tema 4. Livet med familien. Familien min betyr mye for meg, fordi de støtter meg. Familien min betyr mye for meg fordi de støtter meg. Vi prøver å spise middag sammen hver dag. Vi prøver å spise middag sammen hver dag. Selv om vi har det travelt, tar vi oss tid til hverandre. Selv om vi har det travelt, tar vi oss tid til hverandre. Jeg hjelper barna med leksene når de trenger det. Jeg hjelper barna med leksene når de trenger det. Barna lærer norsk raskere fordi de går på skole. Barna lærer norsk raskere fordi de går på skole. Vi deler på husarbeidet, slik at alle bidrar. Vi deler på husarbeidet slik at alle bidrar. Jeg vasker klær, mens partneren min lager mat. Jeg vasker klær mens partneren min lager mat. Vi besøker besteforeldre i helgene for å holde kontakten. Vi besøker besteforeldre i helgene for å holde kontakten. Hvis vi har problemer, prøver vi å løse dem sammen. Hvis vi har problemer, prøver vi å løse dem sammen. Jeg synes det er viktig å snakke åpent i familien. Jeg synes det er viktig å snakke åpent i familien. Barna mine har både norske og utenlandske venner. Barna mine har både norske og utenlandske venner. Jeg prøver å lære barna gode verdier og vaner. Jeg prøver å lære barna gode verdier og vaner. Selv om barna vokser opp i Norge, lærer de også om hjemlandet. Selv om barna vokser opp i Norge, lærer de også om hjemlandet. Vi feirer høytider sammen fordi de gir oss fellesskap.
Vi feirer høytider sammen fordi det gir oss fellesskap. Jeg synes det er fint når barna hjelper til hjemme. Jeg synes det er fint når barna hjelper til hjemme. Vi går ofte tur sammen i helgene. Vi går ofte tur sammen i helgene. Noen ganger er det utfordrende å oppdra barn i et nytt land. Noen ganger er det utfordrende å oppdra barn i et nytt land. Jeg prøver å være tålmodig når barna tester grenser. Jeg prøver å være tålmodig når barna tester grenser. Familien gir meg styrke når jeg møter vanskeligheter. Familien gir meg styrke når jeg møter vanskeligheter. Jeg håper at barna mine får en trygg fremtid. Jeg håper at barna mine får en trygg fremtid. Tema 5. Hjem og penger. Vi leier en leilighet fordi vi ikke har råd til å kjøpe. Vi leier en leilighet fordi vi ikke har råd til å kjøpe. Mange drømmer om å eie sitt eget hus. Mange drømmer om å eie sitt eget hus. Jeg må betale husleien hver måned. Jeg må betale husleien hver måned. Selv om boligen er liten, trives vi godt der. Selv om boligen er liten, trives vi godt der. Vi sparer penger, slik at vi kan kjøpe bolig senere. Vi sparer penger slik at vi kan kjøpe bolig senere. Jeg synes det er dyrt å bo i byen. Jeg synes det er dyrt å bo i byen. Hvis vi flytter til et mindre sted, blir det billigere. Hvis vi flytter til et mindre sted, blir det billigere. Jeg prøver å bruke strøm mer økonomisk. Jeg prøver å bruke strøm mer økonomisk. Vi handler ofte mat på tilbud for å spare penger. Vi handler ofte mat på tilbud for å spare penger. Det er viktig å ha et budsjett når man har familie. Det er viktig å ha et budsjett når man har familie. Noen ganger må vi prioritere mellom det vi trenger og det vi ønsker. Noen ganger må vi prioritere mellom det vi trenger og det vi ønsker. Jeg betaler regningene mine gjennom nettbanken. Jeg betaler regningene mine gjennom nettbanken. Jeg prøver å unngå å bruke kredittkort for mye. Jeg prøver å unngå å bruke kredittkort for mye. Selv om vi har lite penger, prøver vi å leve godt. Selv om vi har lite penger, prøver vi å leve godt. Jeg synes det er lurt å spare litt hver måned. Jeg synes det er lurt å spare litt hver måned. Vi setter av penger til ferie og uforutsette utgifter. Vi setter av penger til ferie og uforutsette utgifter. Jeg vil lære barna mine hvordan de kan bruke penger fornuftig. Jeg vil lære barna mine hvordan de kan bruke penger fornuftig. Det kan være stressende når økonomien er stram.
Det kan være stressende når økonomien stram. Jeg synes det viktig å snakke åpent om økonomi i familien. Jeg synes det viktig å snakke åpent om økonomi i familien. Vi håper å få bedre økonomi i fremtiden. Vi håper å få bedre økonomi i fremtiden. Tema 6. Media og kommunikasjon. Jeg leser nyheter på nettet hver dag. Jeg leser nyheter på nettet hver dag. Mange bruker sosiale medier for å holde kontakt med venner. Mange bruker sosiale medier for å holde kontakt med venner. Selv om informasjonen lett tilgjengelig, ikke alt sant. Selv om informasjonen lett tilgjengelig, ikke alt sant. Jeg prøver å være kritisk til det jeg leser på nettet. Jeg prøver å være kritisk til det jeg leser på nettet. Noen ganger sprer folk rykter uten å sjekke fakta. Noen ganger sprer folk rykter uten å sjekke fakta. Jeg sender ofte meldinger i stedet for å ringe. Jeg sender ofte meldinger i stedet for å ringe. E-post praktisk når man skal sende dokumenter. E-post praktisk når man skal sende dokumenter. Vi bruker videomøter på jobben for å samarbeide. Vi bruker videomøter på jobben for å samarbeide. Hvis jeg ikke forstår, spør jeg om en forklaring. Hvis jeg ikke forstår, spør jeg om en forklaring. Jeg synes det viktig å uttrykke seg tydelig. Jeg synes det viktig å uttrykke seg tydelig. Mange foretrekker å lese papiraviser, selv om alt finnes digitalt. Mange foretrekker å lese papiraviser selv om alt finnes digitalt. Jeg prøver å begrense tiden jeg bruker på mobilen. Jeg prøver å begrense tiden jeg bruker på mobilen. Selv om vi kan være online hele tiden, trenger vi pauser. Selv om vi kan være online hele tiden, trenger vi pauser. Jeg synes teknologi gjør kommunikasjonen enklere. Jeg synes teknologi gjør kommunikasjonen enklere. Noen ganger misforstår man, fordi meldinger kan tolkes feil. Noen ganger misforstår man fordi meldinger kan tolkes feil. Jeg lærer norsk ved å se på videoer på nettet. Jeg lærer norsk ved å se på videoer på nettet. Vi bruker internett til både jobb og fritid. Vi bruker internett til både jobb og fritid. Jeg liker å høre på podcaster når jeg reiser. Jeg liker å høre på podcaster når jeg reiser. Mange eldre synes det vanskelig å bruke ny teknologi. Mange eldre synes det vanskelig å bruke ny teknologi. Jeg tror at kommunikasjon nøkkelen til gode relasjoner. Jeg tror at kommunikasjon nøkkelen til gode relasjoner. Tema 7. Oppvekst og ungdom.
Barn og unge har mange muligheter i Norge. Barn og unge har mange muligheter i Norge. Skolen er en viktig del av livet deres. Skolen er en viktig del av livet deres. Mange barn deltar i fritidsaktiviteter etter skoletid. Mange barn deltar i fritidsaktiviteter etter skoletid. Jeg synes det er viktig at barn lærer ansvar tidlig. Jeg synes det er viktig at barn lærer ansvar tidlig. Selv om de har mye frihet, trenger de også regler. Selv om de har mye frihet, trenger de også regler. Mange ungdommer bruker mye tid på sosiale medier. Mange ungdommer bruker mye tid på sosiale medier. Jeg tror at det kan være både positivt og negativt. Jeg tror at det kan være både positivt og negativt. Barn trenger støtte fra både foreldre og lærere. Barn trenger støtte fra både foreldre og lærere. Jeg synes det er bra at de får lære å samarbeide. Jeg synes det er bra at de får lære å samarbeide. Noen unge sliter med press fra samfunnet. Noen unge sliter med press fra samfunnet. Hvis vi snakker åpent med dem, kan vi hjelpe. Hvis vi snakker åpent med dem, kan vi hjelpe. Jeg mener at ungdom bør ha tid til å være kreative. Jeg mener at ungdom bør ha tid til å være kreative. Mange lærer mye gjennom sport og kulturaktiviteter. Mange lærer mye gjennom sport og kulturaktiviteter. Selv om de gjør feil, lærer de av erfaringene sine. Selv om de gjør feil, lærer de av erfaringene sine. Det er viktig at unge får mulighet til å utvikle talentene sine. Det er viktig at unge får mulighet til å utvikle talentene sine. Mange drømmer om en framtid med utdanning og jobb. Mange drømmer om en framtid med utdanning og jobb. Jeg synes at ungdom bør oppmuntres til å ta egne valg. Jeg synes at ungdom bør oppmuntres til å ta egne valg. Noen ganger trenger de hjelp til å finne riktig vei. Noen ganger trenger de hjelp til å finne riktig vei. Jeg tror at barn lærer mest gjennom lek. Jeg tror at barn lærer mest gjennom lek. Unge mennesker er fremtiden for samfunnet vårt. Unge mennesker er fremtiden for samfunnet vårt. Tema 8. Jobbsøking og arbeidsliv. Jeg skriver søknader fordi jeg vil finne jobb. Jeg skriver søknader fordi jeg vil finne jobb. Det er viktig å ha en oppdatert CV. Det er viktig å ha en oppdatert CV. Mange arbeidsgivere vil ha både erfaring og utdanning. Mange arbeidsgivere vil ha både erfaring og utdanning. Jeg øver på å skrive gode søknadsbrev. Jeg øver på å skrive gode søknadsbrev.
Selv om jeg ikke får jobben, lærer jeg av prosessen. Selv om jeg ikke får jobben, lærer jeg av prosessen. Jeg synes det er lurt å øve på intervju. Jeg synes det er lurt å øve på intervju. Jeg blir nervøs når jeg skal møte arbeidsgiver. Jeg blir nervøs når jeg skal møte arbeidsgiver. Hvis jeg forbereder meg godt, går det bedre. Hvis jeg forbereder meg godt, går det bedre. Jeg prøver å forklare hvorfor jeg passer til jobben. Jeg prøver å forklare hvorfor jeg passer til jobben. Arbeidsgiveren spør ofte om mine sterke og svake sider. Arbeidsgiveren spør ofte om mine sterke og svake sider. Jeg synes det er viktig å være ærlig på intervju. Jeg synes det er viktig å være ærlig på intervju. Mange jobber blir annonsert på nettet. Mange jobber blir annonsert på nettet. Jeg spør venner om de kjenner til ledige stillinger. Jeg spør venner om de kjenner til ledige stillinger. Jeg må sende flere søknader før jeg får svar. Jeg må sende flere søknader før jeg får svar. Selv om jeg får avslag, mister jeg ikke motivasjon. Selv om jeg får avslag, mister jeg ikke motivasjon. Jeg prøver å lære mer om arbeidsmarkedet i Norge. Jeg prøver å lære mer om arbeidsmarkedet i Norge. Jeg vil gjerne finne en jobb som passer utdanningen min. Jeg vil gjerne finne en jobb som passer utdanningen min. Jeg er åpen for å prøve nye yrker. Jeg er åpen for å prøve nye yrker. Det er viktig å møte presis til intervju. Det er viktig å møte presis til intervju. Jeg håper at jeg snart får en fast jobb. Jeg håper at jeg snart får en fast jobb. Tema 9. Norsk kultur og høytider. Norge har mange tradisjoner som feires hvert år. Norge har mange tradisjoner som feires hvert år. 17. mai er en viktig dag fordi det er grunnlovsdagen. 17. mai er en viktig dag fordi det er grunnlovsdagen. Mange går i tog, selv om det regner. Mange går i tog selv om det regner. Jeg synes det er hyggelig å se barn i bunad. Jeg synes det er hyggelig å se barn i bunad. Julen er en tid for familie og tradisjoner. Julen er en tid for familie og tradisjoner. Mange pynter huset med lys før jul. Mange pynter huset med lys før jul. Selv om vi bor i Norge, feirer vi også høytider fra hjemlandet. Selv om vi bor i Norge, feirer vi også høytider fra hjemlandet. Jeg liker å lære om nye tradisjoner. Jeg liker å lære om nye tradisjoner. Mat spiller ofte en stor rolle i kultur og høytider. Mat spiller ofte en stor rolle i kultur og høytider.
Mange familier har sine egne spesielle skikker. Mange familier har sine egne spesielle skikker. Jeg synes det er spennende å oppleve norske høytider. Jeg synes det er spennende å oppleve norske høytider. Påskeferien blir ofte brukt til å dra på fjellet. Påskeferien blir ofte brukt til å dra på fjellet. Mange maler egg og spiser lam i påsken. Mange maler egg og spiser lam i påsken. Jeg tror tradisjoner gir mennesker en følelse av tilhørighet. Jeg tror tradisjoner gir mennesker en følelse av tilhørighet. Selv om tradisjoner kan endre seg, beholder de mening. Selv om tradisjoner kan endre seg, beholder de mening. Jeg liker å dele min kultur med andre. Jeg liker å dele min kultur med andre. Det er viktig å respektere forskjellige tradisjoner. Det er viktig å respektere forskjellige tradisjoner. Mange tradisjoner handler om familie og fellesskap. Mange tradisjoner handler om familie og fellesskap. Jeg synes mangfold gjør samfunnet mer spennende. Jeg synes mangfold gjør samfunnet mer spennende. Kultur og tradisjoner binder mennesker sammen. Kultur og tradisjoner binder mennesker sammen. Tema 10. Kosthold og helse. Jeg prøver å spise sunt, fordi det gir meg mer energi. Jeg prøver å spise sunt fordi det gir meg mer energi. Mange liker å lage mat hjemme i stedet for å spise ute. Mange liker å lage mat hjemme i stedet for å spise ute. Grønnsaker er viktige, selv om barna ofte ikke liker dem. Grønnsaker er viktige selv om barna ofte ikke liker dem. Jeg synes det er lurt å spise variert. Jeg synes det er lurt å spise variert. Vi lager ofte tradisjonelle retter fra hjemlandet. Vi lager ofte tradisjonelle retter fra hjemlandet. Jeg trener regelmessig fordi det er bra for helsen. Jeg trener regelmessig fordi det er bra for helsen. Mange går tur hver dag for å holde seg i form. Mange går tur hver dag for å holde seg i form. Selv om jeg er trøtt, prøver jeg å trene litt. Selv om jeg er trøtt, prøver jeg å trene litt. Jeg synes det er viktig å drikke nok vann. Jeg synes det er viktig å drikke nok vann. Hvis jeg spiser for mye sukker, blir jeg sliten. Hvis jeg spiser for mye sukker, blir jeg sliten. Jeg prøver å sove nok, fordi kroppen trenger hvile. Jeg prøver å sove nok fordi kroppen trenger hvile. Mange unge bruker mye tid på treningssenteret. Mange unge bruker mye tid på treningssenteret. Jeg liker å svømme fordi det er god trening. Jeg liker å svømme fordi det er god trening. Jeg prøver å stresse mindre for å ha bedre helse.
Jeg prøver å stresse mindre for å ha bedre helse. Selv om jeg blir syk, prøver jeg å holde meg positiv. Selv om jeg blir syk, prøver jeg å holde meg positiv. Jeg går til legen hvis jeg ikke føler meg bra. Jeg går til legen hvis jeg ikke føler meg bra. Jeg tror god helse gjør livet lettere. Jeg tror god helse gjør livet lettere. Det er viktig å ta vare på både kropp og sinn. Det er viktig å ta vare på både kropp og sinn. Jeg lærer barna mine å spise frukt hver dag. Jeg lærer barna mine å spise frukt hver dag. Jeg håper å holde meg frisk i mange år. Jeg håper å holde meg frisk i mange år. Tema 11. Klima og natur. Jeg prøver å sortere søppel, fordi det er bra for miljøet. Jeg prøver å sortere søppel fordi det er bra for miljøet. Mange bruker kollektivtransport for å redusere forurensning. Mange bruker kollektivtransport for å redusere forurensning. Selv om det kan være dyrt, vil jeg kjøpe elbil. Selv om det kan være dyrt, vil jeg kjøpe elbil. Jeg synes vi bør bruke mer fornybar energi. Jeg synes vi bør bruke mer fornybar energi. Klimaendringer påvirker allerede livet vårt. Klimaendringer påvirker allerede livet vårt. Mange land lover tiltak, men gjør for lite. Mange land lover tiltak, men gjør for lite. Jeg tror at små handlinger kan gjøre en forskjell. Jeg tror at små handlinger kan gjøre en forskjell. Vi bør spise mindre kjøtt for å leve mer bærekraftig. Vi bør spise mindre kjøtt for å leve mer bærekraftig. Jeg prøver å bruke mindre plast i hverdagen. Jeg prøver å bruke mindre plast i hverdagen. Det er viktig å redusere matsvinn i familier. Det er viktig å redusere matsvinn i familier. Mange unge deltar i demonstrasjoner for klima. Mange unge deltar i demonstrasjoner for klima. Selv om jeg liker å fly, prøver jeg å reise mindre. Selv om jeg liker å fly, prøver jeg å reise mindre. Jeg vil plante flere trær, fordi naturen trenger det. Jeg vil plante flere trær fordi naturen trenger det. Jeg tror utdanning kan skape mer bevissthet om miljø. Jeg tror utdanning kan skape mer bevissthet om miljø. Hvis vi samarbeider, kan vi redde klimaet. Hvis vi samarbeider, kan vi redde klimaet. Jeg synes at naturen gir oss både energi og ro. Jeg synes at naturen gir oss både energi og ro. Mange bedrifter må ta større ansvar for miljøet. Mange bedrifter må ta større ansvar for miljøet. Jeg liker å plukke søppel når jeg går tur. Jeg liker å plukke søppel når jeg går tur.
Vi må tenke på fremtidige generasjoner. Vi må tenke på fremtidige generasjoner. Jeg håper at verden blir grønnere i fremtiden. Jeg håper at verden blir grønnere i fremtiden. Tema 12. Norge som velferdsland. Norge er kjent som en velferdsstat. Norge er kjent som en velferdsstat. Jeg betaler skatt fordi alle skal bidra til fellesskapet. Jeg betaler skatt fordi alle skal bidra til fellesskapet. Skatten går til helse, utdanning og veier. Skatten går til helse, utdanning og veier. Selv om det er dyrt, får vi mye tilbake. Selv om det er dyrt, får vi mye tilbake. Jeg synes det er bra at helsetjenester er for alle. Jeg synes det er bra at helsetjenester er for alle. Mange får støtte fra Nav når de mister jobben. Mange får støtte fra Nav når de mister jobben. Jeg betaler skatt fordi jeg vil ha et trygt samfunn. Jeg betaler skatt fordi jeg vil ha et trygt samfunn. Hvis du blir syk, får du hjelp på sykehuset. Hvis du blir syk, får du hjelp på sykehuset. Barn har rett til gratis skolegang i Norge. Barn har rett til gratis skolegang i Norge. Jeg synes det er viktig at alle har like muligheter. Jeg synes det er viktig at alle har like muligheter. Mange land har ikke et velferdssystem som Norge. Mange land har ikke et velferdssystem som Norge. Selv om jeg betaler mye skatt, synes jeg det er rettferdig. Selv om jeg betaler mye skatt, synes jeg det er rettferdig. Foreldre får støtte når de får barn. Foreldre får støtte når de får barn. Pensjonister får penger slik at de kan klare seg. Pensjonister får penger slik at de kan klare seg. Jeg mener at utdanning bør være gratis for alle. Jeg mener at utdanning bør være gratis for alle. Velferdsstaten gir trygghet til innbyggerne. Velferdsstaten gir trygghet til innbyggerne. Mange diskuterer hvor mye skatt vi bør betale. Mange diskuterer hvor mye skatt vi bør betale. Jeg tror velferdsstaten gjør samfunnet mer rettferdig. Jeg tror velferdsstaten gjør samfunnet mer rettferdig. Vi har et ansvar for å ta vare på systemet. Vi har et ansvar for å ta vare på systemet. Jeg håper at Norge kan beholde en sterk velferdsstat. Jeg håper at Norge kan beholde en sterk velferdsstat. Tema 13. Erfaringer fra jobben. Mange jobber heltid, mens andre jobber deltid. Mange jobber heltid, mens andre jobber deltid. Jeg synes det er viktig å ha gode kollegaer. Jeg synes det er viktig å ha gode kollegaer.
Selv om jobben kan være stressende, lærer jeg mye. Selv om jobben kan være stressende, lærer jeg mye. Jeg prøver å være punktlig, fordi det er viktig på arbeidsplassen. Jeg prøver å være punktlig fordi det er viktig på arbeidsplassen. Mange får opplæring når de begynner i en ny jobb. Mange får opplæring når de begynner i en ny jobb. Jeg synes samarbeid gjør jobben lettere. Jeg synes samarbeid gjør jobben lettere. Hvis vi hjelper hverandre, blir arbeidsmiljøet bedre. Hvis vi hjelper hverandre, blir arbeidsmiljøet bedre. Jeg får tilbakemeldinger fra sjefen min. Jeg får tilbakemeldinger fra sjefen min. Det er viktig å ha klare regler på arbeidsplassen. Det er viktig å ha klare regler på arbeidsplassen. Mange må ha HMS-kurs før de starter i jobben. Mange må ha HMS-kurs før de starter i jobben. Jeg synes det er bra å ha fagforeninger i Norge. Jeg synes det er bra å ha fagforeninger i Norge. Selv om jeg er sliten, prøver jeg å gjøre mitt beste. Selv om jeg er sliten, prøver jeg å gjøre mitt beste. Mange jobber skift, og det kan være krevende. Mange jobber skift, og det kan være krevende. Jeg lærer mye av å jobbe sammen med erfarne kollegaer. Jeg lærer mye av å jobbe sammen med erfarne kollegaer. Det er viktig å ta pauser for å jobbe effektivt. Det er viktig å ta pauser for å jobbe effektivt. Jeg må levere rapporter innen en bestemt frist. Jeg må levere rapporter innen en bestemt frist. Mange bedrifter har møter hver uke. Mange bedrifter har møter hver uke. Hvis jeg har spørsmål, spør jeg sjefen eller kollegaene. Hvis jeg har spørsmål, spør jeg sjefen eller kollegaene. Jeg synes respekt er viktig på arbeidsplassen. Jeg synes respekt er viktig på arbeidsplassen. Jeg håper å utvikle meg videre i jobben min. Jeg håper å utvikle meg videre i jobben min. Tema 14. Arbeid og ressurser i Norge. Landbruk har vært viktig i Norge i mange hundre år. Landbruk har vært viktig i Norge i mange hundre år. Mange bønder driver med både kuer og sauer. Mange bønder driver med både kuer og sauer. Selv om gårdsarbeid er tungt, er det nødvendig. Selv om gårdsarbeid er tungt, er det nødvendig. Fiskeri er en av Norges viktigste næringer. Fiskeri er en av Norges viktigste næringer. Norge eksporterer mye laks til utlandet. Norge eksporterer mye laks til utlandet. Jeg synes det er spennende å lære om oljeindustrien. Jeg synes det er spennende å lære om oljeindustrien. Olje og gass har gitt Norge store inntekter.
Olje og gass har gitt Norge store inntekter. Mange diskuterer hva vi skal leve av etter oljen. Mange diskuterer hva vi skal leve av etter oljen. Vindkraft og solenergi blir stadig viktigere. Vindkraft og solenergi blir stadig viktigere. Turisme gir mange arbeidsplasser i Norge. Turisme gir mange arbeidsplasser i Norge. Jeg tror at naturen er en stor ressurs for landet. Jeg tror at naturen er en stor ressurs for landet. Mange utlendinger reiser til Norge for å oppleve fjordene. Mange utlendinger reiser til Norge for å oppleve fjordene. Selv om landbruket er lite, er det viktig for distriktene. Selv om landbruket er lite, er det viktig for distriktene. Skogbruk gir både trevirke og arbeidsplasser. Skogbruk gir både trevirke og arbeidsplasser. Jeg synes det er bra å satse mer på grønn energi. Jeg synes det er bra å satse mer på grønn energi. Mange unge flytter fra bygda til byen for å jobbe. Mange unge flytter fra bygda til byen for å jobbe. Fiskeindustrien har endret seg med ny teknologi. Fiskeindustrien har endret seg med ny teknologi. Jeg tror Norge må satse mer på kunnskap og utdanning. Jeg tror Norge må satse mer på kunnskap og utdanning. Mange næringer i Norge er avhengige av naturressurser. Mange næringer i Norge er avhengige av naturressurser. Jeg håper at Norge finner bærekraftige løsninger for fremtiden. Jeg håper at Norge finner bærekraftige løsninger for fremtiden. Tema 15. Rettigheter og demokrati. Alle mennesker har rett til frihet og trygghet. Alle mennesker har rett til frihet og trygghet. Jeg synes det er viktig å respektere andres rettigheter. Jeg synes det er viktig å respektere andres rettigheter. Barn har rett til skolegang uansett hvor de bor. Barn har rett til skolegang uansett hvor de bor. Selv om vi er forskjellige, har vi like rettigheter. Selv om vi er forskjellige, har vi like rettigheter. Jeg mener at ytringsfrihet er grunnleggende i et demokrati. Jeg mener at ytringsfrihet er grunnleggende i et demokrati. Mange mennesker kjemper fortsatt for sine rettigheter. Mange mennesker kjemper fortsatt for sine rettigheter. Jeg synes at kvinner og menn skal ha like muligheter. Jeg synes at kvinner og menn skal ha like muligheter. Ingen skal diskrimineres på grunn av religion eller hudfarge. Ingen skal diskrimineres på grunn av religion eller hudfarge. Hvis rettighetene dine blir brutt, kan du be om hjelp. Hvis rettighetene dine blir brutt, kan du be om hjelp. Mange land
mangler fri presse og demokrati. Mange land mangler fri presse og demokrati. Jeg tror utdanning er en viktig menneskerettighet. Jeg tror utdanning er en viktig menneskerettighet. Flyktninger har rett til beskyttelse i et annet land. Flyktninger har rett til beskyttelse i et annet land. Selv om lover finnes, blir de ikke alltid fulgt. Selv om lover finnes, blir de ikke alltid fulgt. Jeg synes at Norge bør støtte menneskerettigheter internasjonalt. Jeg synes at Norge bør støtte menneskerettigheter internasjonalt. Mange organisasjoner jobber for å beskytte svake grupper. Mange organisasjoner jobber for å beskytte svake grupper. Jeg tror at rettferdighet skaper fred i samfunnet. Jeg tror at rettferdighet skaper fred i samfunnet. Barn har rett til å vokse opp i trygghet. Barn har rett til å vokse opp i trygghet. Jeg mener at alle skal kunne si sin mening uten frykt. Jeg mener at alle skal kunne si sin mening uten frykt. Selv om vi har rettigheter, har vi også plikter. Selv om vi har rettigheter, har vi også plikter. Jeg håper at alle mennesker får leve i frihet og verdighet. Jeg håper at alle mennesker får leve i frihet og verdighet.